om hvilken rolig is jeg kunne hukke. Spurte vi om de kunne ha et forhold. Jeg spurte om det, men det spurte vi om. Jeg spurte ikke hver gang jeg hadde kommet sånn kjekke gutter på set, så jeg var sånn, kan ikke vinne? De gjorde jo det, og så... Det gikk jo ganske bra som tre også, og det var...